Da er vi ferdig med temaområde 1, som var etterspørselsanalysene og etterspørselsteori. Så er vi ferdig med innenfor transportsektoren. Så var vi forrige gang ferdig med temaområde 2, som var kostnadssiden, kostnadskjennetegn i transportsektoren, og tilbudsfunksjonen. Så ble dere fortrolig forrige gang med alle begrepene som angår kostnadssiden, tilbudssiden. Alle sitter liksom og kjenner at skillet mellom variable kostnader, faste kostnader, marginalkostnader, korttidsmarginal, langtidsmarginalkost, faste fikst kost, sunk cost, og så nikker alle og kjenner at ja, det kan vi, det har vi skjønt. Og kostnadsfunksjonen som vi utleder sist, det er noe av det vi også vender tilbake til i dag, for nå er vi over på emneområde 3. Og før vi er ferdige i dag, så skal vi skjønne i transportøkonomisk sammenheng hva vi mener med effektivitet. Hva er et effektivt transportsystem, og hva er de konkrete kjennetegnene på at vi da lever i et effektivt transportsystem? Så for å bygge opp rundt effektivitetsbegrepet, så starter vi nå først med litt velferdsteori. Hva er da måleskalaen ut ifra et velferdsteoretisk perspektiv på effektivitet? Da handler det allerede nå innledningsvis med at effektivitet, det handler om det jeg sluttet med sist, at i en anbudskonkurranse, i et effektivt konkurrerende transportøkonomisk system, så vinner de bedriftene frem som er de mest kostnadseffektive bedriftene. Så bedriftene driver kostnadsminimering, og kostnadseffektivitet, det handler om å produsere på den mest kostnadseffektive måten. Så det er den ene dimensjonen på effektivitet. Så er det den andre dimensjonen som vi skal dvele lenge ved. Det er at vi er også opptatt av hva er et effektivt omfang på transporttilbudet. Hvor mye transport bør vi tilby? Hvor mye transport er det rasjonelt å produsere? Hva er effektivt transportvolum ut ifra et velferdsteoretisk perspektiv? Og så skal vi vurdere til slutt i dag. Først så skal vi se litt på velferdsteorien og skjønne effektivitetsbegrepet. Og så skal vi inn i et konkurransemarked. Så skal vi forstå litt hva er et konkurransemarked i transportsektoren. Det er det dere holder på med nå i oppgaven deres. Der ser dere på et marked med tilbydere, som er bedrifter som tilbyr godstransport. Det er mange bilbedrifter som tilbyr tonnkilometer. Så er det flere shippingbedrifter som tilbyr tonnkilometer. Alle konkurrerer om transportkjøpernes gunst, eller transporteiernes, vareeiernes gunst. Vareeierne melder seg som etterspørrende. Det er mange vareeiere som søker etter tilbyderne, og de møtes da mellom en etterspørselsside og en tilbudsside. Og i et effektivt fungerende marked, hvis det er mange aktører og forutsetningene er oppfylt, hvis den er det, den oppgaven dere håndterer, så kan vi, etter at vi er ferdige i dag,
vise under hvilke forutsetninger vil et transportmarked, som det godsmarkedet dere håndterer, under hvilke forutsetninger kan det føre til at vi oppnår transportøkonomisk effektivitet? Ja? Effektivitet. Så først i dag etablerer vi måleskalaen, som er velferdsteori. Så ser vi på et fungerende transportmarked, og i under hvilke forutsetninger de oppfyller da kriteriene for effektivitet. Da er dette en normativ teori. Så velferdsteorien er en viktig byggekloss innenfor transportøkonomi. Og vi skal komme tilbake til pristeorien, som er et viktig tema i denne bolk 3. Hva er riktige priser? Hva er transportøkonomiske riktige priser? Og hvilke priser er det som utvikler et effektivt transportsystem? Vi kaller denne velferdsteorien for normativ teori. Og når vi bruker den teorien, som vi skal gjøre i dag, så får vi den plattformen at vi skal si noe i dag om hva er optimale priser i transportsektoren. Da begynner vi. Da begynner vi med et begrep som vi omtaler som maksimal betalingsvillighet. Og det skal dere være fortrolig med utifra den første figuren i dag, som er figur 4.1. Dette er da en figur som på en enkel måte illustrere transportbrukernes maksimale betalingsvillighet. La oss nå anta at vi fortsetter med flyplassen, som er reisende ut fra Molde flyplass, Åre. Da måler vi antall trafikanter langs den horisontale aksen, og maksimal betalingsvillighet langs den vertikale. Starter vi nå med gruppe 1, så er det den gruppen som har fryktelig høy betalingsvillighet for å klare å reise fra Åre til Gardermoen. Ja. Når er den 21. oktober skal ned og holde foredrag på den årlige transport- og logistikkonferansen på Gardermoen, da er jeg såkalt forretningsreisen. Da har jeg et oppdrag. Jeg betaler ikke reisen selv. Jeg skal av sted holde et foredrag på en konferanse. Da melder jeg meg på den venstre siden. Da er jeg villig til å betale, eller den oppdragsgiveren som skal ta meg dit, er villig til å betale mye for at jeg skal gjøre reisen. Alle forretningsreisene som da er på et oppdrag betalt av et forretningsformål, har da høy betalingsvillighet. Så lengst til venstre kan dere som en illustrasjon begynne med den gruppen som er på topp, reiser gladelig om billetten koster 10 000. Da må du være på Gardermoen, og om billetten tur i tur er 10 000, så reiser du allikevel. Den maksimale betalingsvilligheten er da høy. Så den som du kan kalle for gruppe 1, det er de som bare skal i et oppdrag, høyest betalingsvillighet, de bare må være i Oslo den dagen, og da betaler du, ikke sant, opp til smertegrensen, og her illustrerer vi det,
toppen, gruppe 1, er de som markerer toppen 10.000. Så går det trinnvis nedover. Kommer det til gruppe nummer 2, så er de litt lavere. Det er den gruppen som også må av sted, som fortsatt har en høy betalingsvillighet, men de er ikke villige til å reise for 10.000. Hvis det koster 10.000, så sier de ok, da avlyser jeg den reisen, og enten reiser en annen dag, eller velger å kjøre bil, da velger de et annet alternativ. Da kommer du til gruppen 2, den setter du 9.000 på. Så går du nedover, så kommer du til gruppen 3, da er du nede i 8. Sånn går du trinnvis nedover, helt til du er i den gruppen som heter 8. Hvor du er nede i de som reiser, hvis det koster 200, 300. Da er det de som kun er villige til å reise, hvis det er veldig billig. Kan dere da se at akkumulert, så starter vi til venstre med de som har høyest betalingsvillighet. Så går det en trappetrinn nedover, de med nest høyest. En trappetrinn nedover, de med tredje høyest. Trappetrinn nedover, 5, 6, 7, 8. Og til slutt, så er det de som er helt på marginen, de reiser kun hvis det er veldig billig. Da er du over i fritidsreisen. Ja. Nå beskriver vi da et marked definert utifra brukernes maksimale betalingsvillighet. Så deler vi det i grupper. Så ser dere at dette ligner på en fallende etterspørselskurve. Ser dere? De med aller høyest i gruppe 1, de med aller lavest i gruppe 8. Og da er det sånn, hvis prisen er 10.000, så er det bare gruppe 1 som reiser. Hvis prisen er sånn at den er på maksimal betalingsvillighet for gruppe 3, så er det bare de som tilhører gruppe 1, 2 og 3 så reiser, og sånn går det trinnvis nedover inntil vi fanger opp den med aller høyest betalingsvillighet. Tenk om flyselskapet nå kunne ha så god innsikt at de klarte å identifisere alle disse 8 gruppene, så klarte de å drive det vi kaller for effektiv prisdiskriminering. Ja. Så var det sånn at hvis de klarte å segmentere gruppe 1, så lager du en egen gruppe for de, og klarer å få de til å betale maks 10.000. Så klarer du å segmentere gruppe 2, så får du de til å betale 9.000. Og så fyller du opp flyet til slutt med den gruppen som bare er villig til å betale 500 kroner. Da driver transportøren det som vi kommer tilbake til under det som er kapitlet om prisdiskriminering. Hvis du driver perfekt prisdiskriminering, så kan du segmentere alle gruppene, identifisere deres maksimale betalingsvillighet, og hvis du hadde full informasjon og ingen lekkasje mellom gruppene, så oppnår flyselskapet å høste hele den maksimale betalingsvilligheten, og så fyller du opp flyet med det maksimale du klarer å høste ut av konsumentene. Det er dypest sett det et flyselskap prøver på. De prøver å identifisere de som har høyest betalingsvillighet. Så starter de å selge billettene,
4 måneder før avgang. Da er det billige billetter. På noen flighter er det få billige billetter. Og så øker prisen mot avgang. Og så øker prisen mer og mer og mer. Men de kommer aldri dit at de klarer å høste den maksimale betalingsvilligheten. Da har dere lært nå at perfekt prisdiskriminering utifra denne figuren, det handler om, når vi kommer til det senere, å identifisere alle gruppenes maksimale betalingsvillighet. Og klarer de å hente den, så prisdiskriminerer de perfekt og fyller opp flyet med all den betalingsvilligheten som finnes i markedet. Ideelt sett så vil det flyselskapet tjene mye penger. Men det greier det ikke. Men det kurven illustrerer, det er da det som ligger i den neste figuren vår, at hvis du da definerer ikke bare 8 grupper, men du deler dem i fryktelig mange mindre delgrupper, så i stedet for 8, så velger du å dele dem i 100 sånne søyler. Er det 100 sånne søyler, så ser dere at da nærmer den figuren seg og blir seende sånn ut. Ser den? Når du da får 100, så blir det veldig, veldig mange små søyler, og det nærmer seg da en rett linje. Og den rette linjen her, arealet under den rette linjen, det er samlet maksimal betalingsvillighet. Arealet under denne kurven er samlet maksimal betalingsvillighet. Når vi kommer til nytte-kostnadsanalysen, som er det aller siste kapitlet, så skal vi også hente opp den kurven igjen. For hvis det er sånn at det reiser 500 000 passasjerer fra Molde flyplass i året, da har du antall trafikanter er 500 000. Hvis gjennomsnittsprisen er 500 kroner, eller nei, den er kanskje 700 kroner. 700 kroner, ja. Gjennomsnittsprisen er 700 kroner. Da kommer vi til figur nummer 3. Og definerer begrepet konsumentoverskudd. Hvis da X1 er 500 000. Så mange passasjerer reiser årlig. Hvis prisen er 700, det er gjennomsnittsprisen per reise. Hvis skjæringspunktet, og det er da P, hvis skjæringspunktet er Q, sant? Og det er 10 000, så er konsumentoverskuddet, som da er 10 000 minus 700, da har dere grunnlinjen, gange 500 000, det er høyden, delt på 2. Da har dere regnet ut arealet som her omtales som KO. Det er i transportøkonomisk forstand verdien av det å ha flyplassen i Molde tilgjengelig for brukerne av flyplassen. Den velferdsøkonomiske verdien av Åre Molde flyplassen med 500 000 passasjerer i året er da definert som konsumentoverskuddet, det grå arealet. Hvis dere skal regne nytten av en flyplass,
nytten av veier, som den nye regjeringen var ute og signaliserte, så hørte det kanskje det de sa, at nå skal vi da fjerne litt av den politiske bestemmelsen av hvilke veier vi skal bygge. Vi skal overlate til fagfolkene veiene som skal bygges. Da overlater den valgene til samfunnsøkonomiske lønnsomhetsanalyser. Det nærmer vi oss nå. Alle de flyplassene som har et høyt konsumentoverskudd, mange passasjerer med høy betalingsvillighet, har da en høy verdi. Det er det årlige samfunnsøkonomiske verdien av å ha en flyplass. Den maksimale betalingsvilligheten, 10.000, minus hva du faktisk betaler, 700, ganget antallet reisende, da har du konsumentoverskuddet. Det er da begynnelsen på, punkt 1, å skjønne perfekt prisdiskriminering, som vi kommer tilbake til. Og det å skjønne da hva som er transportøkonomenes beregning i den helt enkle tilnærmingen, det å ha tilgang til en flyplass. Fikk dere den? Konsumentoverskuddet er det første trinnet i det å lage en velferdstilnærming til et transportmarked. Går vi tilbake til figur 4. I den oppgaven dere nå har om godsmarkedet, så er det den samme figuren. Gruppe 1, det er den gruppen vareeiere med høyest betalingsvillighet. Gruppe 2 er den gruppe vareeiere med nest høyest betalingsvillighet. Gruppe 3 er den med tredje høyest. Så får du akkurat en tilsvarende kurve som gjelder for godstransport, som er fallende med de som har høyest betalingsvillighet til venstre, og fallende med stadig lavere betalingsvillighet. Så vi ser veksle mellom aksene, antall flyreisende på den ene, og flybillettene, så er da alternativet som er i stedet for antall trafikanter, så er det tonnkilometer langs den ene, så er det kroner per tonn langs den andre, så får du da en fallende kurve ut ifra maksimal betalingsvillighet i markedet. Og går vi videre til 4.2 igjen, så er det det samme, maksimal betalingsvillighet for å frakte gods ut fra Ålesund havn. Det er da vareeiernes verdsetting av det å frakte godset ut. Og så kommer den tredje, som er hva du maksimalt er villig til å betale utover den markedsprisen du faktisk betaler. P er den faktiske markedsprisen. X1 er i dette markedet det volumet som transporteres, tonnkilometer. Konsumentoverskuddet her, det er verdien av vareeiernes transport ut ifra Ålesund. Så konsumentoverskudd, det er transportøkonomenes mål på verdien av fly, verdien av kollektivtransport. Så kommer vi tilbake til hvordan vi måler verdien i forhold til konsumentoverskudd på forbedring av veier. Det å få Møreaksen, som er det aktuelle eksempelet rundt oss, da beregnes det også, før Møreaksen går, så beregnes det også et konsumentoverskudd. Hva er verdien av den nye veien for brukerne målt
ut ifra betalingsvillighet i markedet. Så nå har vi forankret den ene pilaren i velferdsteorien i betalingsvillighet i markedet, som gir oss en fallende kurve, og konsumentoverskudd, som er arealet under etterspørsel, under betalingsvillighetskurven, over det de faktisk betaler. Det er den ene byggeklossen. Så går vi til den andre. Og da er vi i, der er to aktører som her genererer verdiene. Den ene aktøren er verdiene for brukerne. Det måler vi som konsumentoverskudd. Den andre er verdien for produsentene. Det er den verdiskapningen, det dekningsbidraget produsentene sitter igjen med ved å levere transporttjenesten. Produsentoverskuddet er å ligne med dekningsbidrag for bedriftsøkonomien. Og figur 4.4, det viser nå hva vi mener med produsentoverskudd. Da har vi tegnet inn den samme maksimale betalingsvillighetskurven, som er kurven QE, den faller. Så har vi tegnet inn marginalkostnadskurven, se det er verdt, den stiger. Ja. Så har vi nå i et marked, når prisen er P, det er enten den gjennomsnittlige flybillettprisen, eller den gjennomsnittlige prisen på godset, ikke sant, kroner per tonnkilometer. Og da kan dere se fra denne figuren at arealet 0SRXN, arealet under marginalkostnadskurven, det er et uttrykk for de samlede kostnadene på å tilby transportvolum 0XN. Ja. For hver enhet produsert, så følger du marginalkostnadskurven, så er det lave marginalkostnader i S, da er det bare den lille stolpen S0, så har marginalkostnadene økt når du kommer til XN, da er det stolpen RXN, og hele det arealet, 0SRXN, arealet der, er samlet kostnader for transportørene å produsere transportmengde XN. I tilfelle flyplass, så er det arealet de samlet variable kostnadene som går med for å fly Molde Åre eller Åre Gardermoen et helt år. Tar du da inntektene, så er det PRXE0, prisen er P, volumet er XN, så firkanten PRXE0, det er den samlede inntjeningen på det å selge flytjenester, og differansen mellom firkanten PRXE0 og arealet S0RXN, det er da det grå arealet på figuren, det er da produsentoverskuddet. Det er det du har igjen når du har inntekt fra trukket kostnad, og produsentoverskuddet er dekningsbidraget for produsentene. Ser alle det? Ser dere ikke det? Mm. Ikke sant? Marginalkostnadene, det er de marginale kostnadene på å produsere hver enhet. Så tar jeg alle enhetene
og så ber de. Ja? Og tar i hver eneste enhet den marginale kostnaden på å produsere hver av de, så er det arealet under kurven SR. SR. For marginalkostnadene, det er jo den marginale kostnaden på å produsere en ekstra enhet. Og summerer du over alle enheter, så får du areal i den kurven. Sånn? Se her. Så SRXE0, det er da summen av alle marginalkostnadene. Og når jeg summerer over alle marginalkostnadene, så er det summen av kostnadene. Ja. Det jeg husker hva marginalkostnadene betød, det er ekstra variable kostnader på å produsere en ekstra enhet. I punktet 0 så er det stolpen S0. I punktet X1 så er det stolpen RX1, så marginalkostnadene stiger. Og summerer er alle marginalkostnadene, så er det de hvite arealene 0SRXN. Ja. Så arealet under marginalkostnadskurven, det blir totalkostnadene, for å summere alle marginalkostnader. Rister vi godt løs i huet vårt? Ja. Så ser vi en gang til, ikke sant? Og ser da at jo, nå har jeg skjønt hva marginalkostnader betyr. Det er bevegelsen langs marginalkostnadskurven. Den stiger, det lærte jeg forrige gang. Og arealet under den, når jeg summerer hver eneste bidige marginalkostnadsenhet, så tar jeg den første, den andre, den tredje, den fjerde, den femte, og så summerer jeg alle de, ikke sant, marginalkostnadene for hver enhet produsert. Da har jeg det arealet under. Og hvis jeg da trekker det fra samlet inntekter, det er firkanten PRXN0. Da er det prisen ganger volumene. Og hvis prisen er 700 ganget med 500 000, så er den samlet inntekten. Og trekker den samlet inntekten fra de samlet kostnadene, så finner jeg arealet PO. Det er produsentoverskuddet eller dekningsbidraget for produsentene. De to enhetene er summen av de gevinstene samfunnet har av å produsere denne transporttjenesten. Det består av punkt 1, verdien for konsumentene. Det heter konsumentoverskuddet, pluss verdien for produsentene, det heter produsentoverskuddet. Summen av de to, produsent, konsumentoverskudd, er det samfunnsøkonomiske overskuddet. Ja. Da kommer vi til 4.4. Når jeg nå summerer de to figurene, så finner dere da konsumentoverskudd i den øvre trekanten, produsentoverskudd i den nedre trekanten. Da er det samfunnsøkonomiske overskuddet i summen av disse to. Arealet under etterspørselskurven over priskurven gir konsumentoverskuddet. Arealet over marginalkostnadskurven under prislinjen gir produsentoverskuddet. Så det samfunnsøkonomiske overskuddet er summen av disse to. Nå er det da den store velferdsteoretiske gyllene regel er da
under hvilke betingelser eller når tid er dette samfunnsøkonomiske overskuddet aller størst. Et hvert samfunn i hele verden streber etter én ting. Alle markeder har én hensikt. Alle land i hele verden som forsøker å innføre et markedssystem, gjør det av én grunn. Det er for å gjøre dette arealet er størst mulig. Når Kina gjør det, så sitter alle økonomene og sier ved hjelp av et effektivt fungerende marked, så skal vi forsøke å få til et system som maksimerer det samfunnsøkonomiske overskuddet. Ja. Det er grunnen til at alle velger seg å deregulere markedet. Når Kina velger marked, USA er en markedsøkonomi, Norge er en markedsøkonomi, så er det begrunnet i hvordan kan vi maksimere summen av konsumentoverskudd og produsentoverskudd, sånn at dette transportmarkedet genererer den høyest mulige verdien for samfunnet, at konsumentene får maksimert sitt konsumentoverskudd, produsentene sitt produsentoverskudd, og at summen av det samfunnsøkonomiske overskuddet blir så høy som mulig. Da leter vi etter. Nå har vi da to kurver. Det ene er den kurven som gir maksimal betalingsvillighet. Det er den fallende kurven her, QE. Den andre, SR, som er grensekostnadskurven. Og husk at grensekostnadskurven, det er et uttrykk for hvordan transportprodusentene beveger seg langs kostnadskurven når de driver kostnadsminimering, og skal være kostnadseffektive. Så da er C derivatkurven, det er et uttrykk for den mest kostnadseffektive måten å produsere på. Ja. Alle som skal være i dette markedet beveger seg langs marginalkostnadskurven. Og fra denne kurven så kan dere se at det er én og bare én skjæring som maksimerer det samfunnsøkonomiske overskuddet. Hvis du produserer volumet X1, og prisen er P, kan dere da se med det blotte øyet at da maksimerer du konsumentoverskudd og produsentoverskudd. Det finnes ingen andre volumer med denne maksimale betalingsvillighetskurven, med denne grensekostnadskurven, som gir noe større samfunnsøkonomisk overskudd. Hvis du beveger deg litt utover og har en bitte litt høyere verdi, X2, hva skjer da? Hvis du trekker en kurve opp som er lenger ute i diagrammet for X1, så vil du få at da er marginalkostnadene høyere enn den maksimale betalingsvilligheten. Og når marginalkostnadene er høyere enn den maksimale betalingsvilligheten for den siste enheten, så er ikke det noe smart. Hvorfor det? For da er verdien for den siste brukeren lavere enn kostnaden med produseren. Ja. Så da trekker du deg innover i diagrammet helt til du kommer til X1. Hva karakteriserer X1? Akkurat i X1 så er den marginale betalingsvilligheten målt som R X1
er nøyaktig lik den marginale kostnaden på å produsere den enheten. Og når den maksimale betalingsvilligheten er nøyaktig lik marginalkost, da er den siste konsumenten akkurat villig til å betale akkurat det det koster. Ja? Akkurat det det koster. Hvis dere nå trekker en linje opp litt lenger inne i diagrammet, så at du produserer litt mindre enn x1, trekker den rett opp, hva skjer da? Ser dere at da vil den marginale betalingsvilligheten være høyere enn marginalkostnad. Da sier en med en gang at det kan ikke være smart, for da koster det mindre å produsere en ekstra enhet enn den maksimale betalingsvilligheten. Så da har du nytte av å produsere en enhet til, og det holder du på med helt til du kommer frem til x1, for der er nøyaktig igjen. Når du begynner med for lite, så har du igjen oppnådd nøyaktig x1, at på marginen så er den marginale betalingsvilligheten lik med hva det koster. Derved, så hvis vi starter med det samfunnsøkonomiske overskuddet, maksimere det og sier at jeg skal finne de prisene som maksimerer det samfunnsøkonomiske overskuddet, så skal jeg produsere nøyaktig den mengden x1 som gjør det samfunnsøkonomiske overskuddet så høyt som mulig. Ved hjelp av denne figuren så ser dere at det er én og bare én verdi på x1 som gir det. Det er der hvor marginalkostnadskurven skjærer den maksimale betalingsvillighetskurven i punktet R, og da er prisen lik P og volumet lik X1. Anne skal kunne forklare gjennom denne figuren hva det betyr å oppnå den samfunnsøkonomiske riktige transportløsningen. Når jeg har gitt dette til eksamen, så er det 20% som klarer å besvare det som følger nå. Og det er, dere skal også skjønne hvordan dere gjør dette rent analytisk. Det kommer vi tilbake til flere ganger fremover, og da tygger vi på det. Når vi kommer til etter pausen, så drar jeg det gjennom det neste som er, og da viser du den. Går det an å blåse opp den? Fint. Og så går du bare litt opp, og så glir vi oss ned. Så i neste time så skal alle skjønne hva som fører til samfunnsøkonomiske riktige priser. For alle transportøkonomer kan det. Men det er i neste time.